Myrflangere en av orkideene som vokser vilt i Norge. Den knyttet til kalkrik myr og varmekjær. Men svært mye av den kalkrike myra dyrket opp, så arten har få voksesteder igjen i Norge, og myrflangere derfor i sterk tilbakegang. Myrflangeren nå oppført i den nasjonale rødlisten som sterkt truet, og den nå fredet i Norge. Siden 2014 har Norsk Botanisk Forening jobbet med flere restaureringsprosjekter i Eikerbygdene. På denne myra har det tidligere vokst hundrevis av blomstrende myrflangerer. Men myra var nå sterkt gjengrodd, og arten var i ferd med å forsvinne helt fra myra. Ikke få frivillige dugnadstimer har her gått med til restaureringsarbeid. Noen steder var det ikke sett et eneste blomstrende skudd på 18 år. Men etter hugging, luking og omfattende rydding fikk myrflangereskuddene betydelig mer lys og begynte å blomstre igjen. Og her kan dere se hvordan myra ser ut i dag. Det nytter altså. Det mulig å berge en utrydningstruet art med skjøtsel. Vil du være med å bidra, er det beste du kan gjøre å melde deg inn i Norsk Botanisk Forening for å støtte opp om det arbeidet foreningen gjør.